Ja, men hjertelig velkommen av jólamøtet som vi har kallet det. Jólen handler først og fremst om Herren Jesus. Kan du få et amen? Amen! Så det er fremme i sværtjen av jólen, kjøpt, det er nekker mæter, og det er andalige værtjen, det er godt. Ja, det er deilig. Det er deilig. Nei, jeg selv, hva skal man si, nok så opplytter, nok så glæver. Vi har så känslig av mig efter en dagar som Herren har gjort. Akkurat som alla hinner det annars, man nästan har gjort. Och det går visst är att Herren inte har mött oss personliga. Och det är det som är spännande. Allt annat, alla reformer, allt annat religion och vad det ska vara är totalt avspännande. I mån till att följa och märka själva vad det säger sig om och ha samfällt av Jesus. Så det är det som vi kommer samman om här idag. Vi skulle göra det kvar här hemma, för in i kammaren. Så inte Herren själv i bön och få det goda sambandet. Men vi är ägstna bilen om att komma samman och söka Herren samman. Och sprutta sin dra liv i rak med annan. Så hvis du följer det så är personen som att det är lite lunkar. Så tänk jag hånden om bifrån. Amen. Så får jag bara lägga möte i Jesu händer och alla högtöjna. Och be god om att hjälpa och minnas till han. Kjolt om det affärast när du möter fram i alla tyna. Herre Jesus, tack dig för dig, Herre Jesus. Att du komst, Herre Jesus. Att vi är våra herre, våra mästare, våra frälsare, Jesus. Tack dig, Jesus, för att du blev fötter, Herre Jesus. Genom fjåse, Herre Jesus. Tack dig för att du blev fötter i mitt liv, Herre Jesus. Men inte friare, Herre Jesus. Vi tack dig för dig, Herre Jesus. Att du är fötter i livet av sådana här människor, Herre Jesus. Vi är i samkomne och i förra landet och runt om i alla världen, Herre Jesus. Tack dig för dig att du görs ditt värsk och du växer till storan i åkon, Herre Jesus. Och hever kraft, Herre, och myndelag att du gör ditt värsk, Herre Jesus. Vi åkon och vi djöknar åkon, Herre Jesus. Tack dig för dig, när David ska sikta dig, Herre Jesus. Prys och tack dig, sikta ena kväll. Sikta sanjnar och framförsnar och talarna, Jesus. Prys och tack dig för att vi kommer upplyfta till dig, Jesu namn. Amen. Vi får hejna att synja, jag har sanjnar som vi har kommit. Det var människorna, att ska synja samman. Att ska synja samman. Och mamma, hon kommer att spela under. Och tror man sig att jag rullar bort det, så är det inte så mycket. Det är Gleilig jól, altså. Gleilig jól. Vi færa bæra at fæknast og omdrakum. Ég veit ikke om vi dói omdrakum langar, ha? Nei, vi er så fortjela, ja. Men hvis vi bæra færa, kanskje klarar vi det om man har lott i prædikne, at pilka sindi vi er det, at vi tæva grunda til omdrast. Men vi har bæra byrja við en sanje som heter Du Littlste av Betlehem. Og te er et underversk. Amen. Jeg vær her nu en dag. Og ja. Nu är det. Vi får ju efter förresten i mars. Man blir avhängig av att jag inte ska det. God för resten upp på sin jam till Littlste av Betlehem. Slags, kina, spekt. Till Littlste av Betlehem. Så finnor ligger Yeah.
For he alone is worthy.
som hyrande gör det, Herre Jesus. Fälla ner, Herre. Och bara tillbeda dig och undras, Herre Jesus, att du komst, Herre. Att välja med locken, Herre Jesus, och ge vad du är ut i Jesu namn. Vi kommer att sessas. Så för Johan, eller Ulf Simonsens, att spela vid och kunde kanske ha det uppe på hjärsta i snö. Nå, men her hadde jeg koffert og ikke størst. Vi kan leke bakke om det, så slår du framföra en eller två jävla sänkje. Han ska komma att det yngsta kommer att spela i saxofon och klarinett. Så det gäller jag att alla sitter till ner där och ja. Ett kanske kommer att sitta så han kan svikta vid samband. Vi hoppas det bästa. Thank you.
vi får synda på kanske där. För er falden durna rukur himen Men sætjen er den at om dagen så er det veldig at man ser bare akkurat så som det er. Og til at det ikke er så pyntet og ikke så arrangeret, jeg elsker det. Det gjør det at plutselig er det ikke noen annen. Det som det sender i bøyden er ikke annen bare en inspirasjon som skal innfylle tida. Det er noe som gjør det er fransk som skal dit. Og det blir jo så deilig og religiøst. Ja, det er godt, ja. Men allukavel skal det ikke bare fære opp i fjant og fjes. Det er en hardfunn balanse. Toi, blir det fjant og fjes, så nå filosoferer jeg. Det begynte jeg å filosofere sin Jani om at det vil omdra seg. Og den kapasiteten er at omdra seg. Jeg vet ikke hva han sitter ikke, men munnen han sitter omstand her. Ikke sant? Man Og til det at det er en kapasitet som gjør det at man fylles inn i ui av en sånn hita, en sånn
en eimer sitter i New Year, en oh, det gott, ah, og typisk kommer det sånn et halleluja på sju, et eller annet. En takk, og hun fjerløkker som ofte, da, og ta avvurskar hovedeget, ta avvurskar alle mine jakten. Og kvart det, jo, vær nu det, hun dår ikke undra seg, og man røyner et skap alt mulig, men verleggen at undrast, det ligger bare så inn av årene om underversk. Ha? Og underversk, det noe som ut i det vanlige, ut i det naturalistiske. Det akademien, det bare innenfor det naturalistiske som lov, alt annet, underversk ikke til. Ha? Og allikevel så undrast man, at man dømmer sikkert etter biologien, etter allheimen, Og så lukket så regner man alle seg fast og sier nei, det ikke mer enn bare det naturalistiske. Jo, det dit! Ja! Takk og lov! Det det. Og det det som jorden et kjempeprekk for. Med en annen profetier. Det kan du undre deg hva det for en størrelse. At profetere. Forstår du det at vite fremtiden? Forstår du det at vite hva for Man ska urymliga ut detaljerna och veta varför det händer nästa år. Hör jag låt sig att det är så käppt. Skav och vinn och hettar och hitt. Man är ju något som investerar allt möjligt. Och som Per säger, det är ölärning att spåa särskilt om framtiden. Ja. Men ber det till att säga varför det händer i morgon. Ber det till att säga varför det händer om 100 år, om 1000 år. Verleggen at det finnes en kapasitet her det mulig, ja. Amen. Han det godt. Amen. Og nå begynner det omtrent langt, jeg vet ikke hva jeg sier. Vi stiller det at umynda seg. At godt kan fra byrjanen i av ledja en atlan. Nå forklarer jeg hvordan det betyr at profeterer om framtiden. Du vet ikke, jeg langt lagt en atlan. Look at that, det satt inn en eller annet. Atlanen langt lagt. Helt fantastisk. Og tog kan han lukka som gloppa lodge at sende til hendan her hessa vitanna som han langt hever om framtiden. Og det gjør det han langt i gamla testament. Så lukka som far lodge at sende opp og han sier, og så kommer at det her kjent og jola profetiene som bæg Mika om at det var i Bethlehem. Han gjør du en minste. Jo, han var en minste. Men profetiet var, det skal nok bliva meir. Tøy, ut her skal komme inn. Og så Isaiah. Isaiah tjej, og Isaiah nudjo, og sånt. Ja? Og ofta han verer at de her profetilåsje, at de her lykka gloppa, bænta man er mest hørvat. Akas konger, han tar løtte planer om at ivetekka var landet, bæg fra Syria og Och alla sen nu släcker ett och så slaktlandet är Men, och han är fler jag missar mot. Om att det är att jag ska vara av här som landet och som är värre av. Och så säger han, och jag skulle pröva att läsa i Isaiah tjej. Det är helt fantastiskt. Och mitt stil, det är längt åren. Det här är längt åren och benäka av sin här händer i Örde Fjörstan. Sier han så der, sier vi, ja, ganske lese, her så er han ikke til problem. La meg bare, jo, underfjørst han, tøy skal nu herren sjolver djeva der tekjen. Så man et han, profeteren fer til Akas kong, og sier, du skal ikke stjore, fyr at landet fer i oppløst. Sjolt om hese kongene og hese kongene, bare hese kongene, ting fra hjemme lese søren sjolv. För att alla är ivetäckta landet, du ska kräva tecken om det att det inte är för att hända. Så det är sådär att vånen i honom och tryggven i honom, det är två lika år, vån och trygg, va? Att han inte bara skulle bli en missmåter. Och Akas han är så, nej, jag vet inte att frästa här han. Så säger han, god skall sjolver, nu skall Herren sjolver geva det här tecken. Så kommer han vid en framtida profetie, mot ska bära vid band. Og eie son, og djev honom navnet Emanuel, som merker
god vi ok. Hvordan jeg, tusen år, jeg hadde her fremme om den, at det hendte. Ber det til? Ja, tog at han som hadde planlagt det, han glappet i lodge. Jeg vet ikke, jeg kom skatt noen om fremtiden. Stor du for fremtiden forresten? Hvordan vil det være? Alltså rätt logiskt så är världen en grotorna och för snacka politik nu men och man har ju grund rätt logiskt rätt mänskligt naturalistiskt att stora går sig långt. Ja? Och sälja arkitekter så läser vi som för det är ju uppenbarligen det så för man ordliga stora. Nå? Vart är meningen att profetia om framtiden skulle skapa stora namn? Ettla Vær det gjørst til at lukkast med ratta ting inn i ut her, så lest det her man kan djeva sig livet til den her som sier det. Ha? Interessant. Veldig interessant. Hvor var Jesus fattig? Du god sier det. Bæra du. Interessant, ja? Og han ble høtter av en sånn hatt at han var et uttrykk for gode ferie. Og kunde du vara att den här tekniken som hade på talen nu var det en hondjobb. Men det snurr om att färgen, här som är utanför skamparna, vill uppenbära sig som frälsare. Han vill kongera sig som vi tog naturen som han är. Han ser en namn, märker, frälsar. Han vill kongera hur han är. Det gör det han i form av en av oss. Ska så ena var den så att det kom in i morgon som Maria men så ett lite bad som ett en och en mjukon stäje och en mjukon omstånd vi hirron vi ödlandesen här loa inte vi pomp och prakt som en kong men han valde ta maten och så bär att vi är god säger att han skulle göras och på handa maten han säger fräls och attlan som uttryck för sender Johannes 14 herr Filip säger vi Jesus vis och kom färgen här har vi ett kylaga som vi tar det tråden här kom släppa sucha färgen vad ska Jesus vara där? Unsamt, helt var det intressant han säger vis och kom färgen och ter och nån mig Jesus vara Johannes 14 så länge att vi har vi är vi är och du känner mig inte Filip. Han hefur sé mig, hefur sé færin. Hvordan kannst þetta sé að vísa um færin? Hann, altså, þetta bandin sem kemur í verina, eitt útsik fyrir færin og sjálfan. Þessin hér, alle móttunum sem utanfyrir allt, þann sem segir, þann sem tala í, þann sem profetera í, þann sem leið allanna, som eitt útsik, så kemur Jesus. Inn i hans verden, helt fantastisk og godt. Han som evig. Og ja, negg profetiet knyter seg til Maria. Og Maria et uttrykk for, jeg vet at hun blivit misbrukt ganske religiøst av katolikkenen, der tilbyr seg himmel drottningene og mor begge etter og hattar uttrykk for mor gjør, mor etter. Mål snedet, så svarer det hei snedet nett, ja. Men Marie hever seg på oss. Men hun et uttrykk for matanen som god kommer til hjørnet på. Man kan, jeg vet, omkring rundt og sier, hva er Jesus da han kom? Hva er han lukket som en slags klon, halver god og halvt menneske, jeg vet ikke hva det helt er. Ja? Du undrer at jeg er. Han var fullkommen god, og han var fullkommen menneske. 100% og 100%. Ja? Ber det til? Ja, til hon. Nu kunne vi gått undrakken på en. De lovet undras på en, jo. Ha? 100% god, og 100% menneske. Og ta i Isaias, vi leser Isaias kjære Janne, Mojj skal være ved bad, her så gjør det natt. Du har et uttrykk for det, matan hon som god veler att komma till hesa jorden och på och jökt hon ett människa jökt hon Maria som ja skandal så va förstått att något steg av släja och hen det kom över där så här på hon blev på en åtta full och läsinka på att det ser va
kjem Jesus på andre måte. Ja? Skal man ikke lukke som være en avvist standard for at Jesus i vårt høyre skal tog med befatta seg i, ja? Det er helt i alt, ja? Og så lær sånn røyner man å pynta seg, røyner man hettar og hattar og skapa glimmer og glans og alt mulig og pynta seg, og man kommer til Jesus. Nei, han kommer midt inn i et fjås. Amen. Det stinker i en fjås. Og mynten hentan i mundel togin. I mundel mogin. At Jesus, han kan komme midt inn i soppen. Midt inn i fjåset. Midt inn i overdighetene. Her kan han fås inn. Og hans jolla, det kan være prøve noe som at flytta alle disse jolla konseptene inn i okkara liv. Jeg mener altså, vi hadde mye stil. Hadde kanskje lett å si fullt om avstående i der. Og det, da Jesus, han roet noe som tenker iver. Nei, i røye. Her sitter enda en Herodes inn i der omstand, ja. Og Herodes sier, hette mot kongarys. Jeg eier hette her kongarys her. Og man røyner kanskje ikke bevust, men jeg dreper henne her. Og i form av, ja, men hver er han føtter, minnes jeg så av noen om ta i vismennes hette komme, sættene komme til Herodes og spyrja hver er som kongeren føtter. Ja, vismennes så er eisne kan tilby han, ja. Lumpe, lump. Snøyt, svik, jeg vil eisne slippe han. Ja, og han drev bare ødelbøtten i her i Bethlehem. En dag til han var profeteren. En dag. Ja. Rekker og greter om bøtten så inn at de kjenner at han. Jeg skal steg her. Men skal jeg undre meg av et annet? Og til jeg leser i Hebreerbrevet nå, så stendte det at Jesus han kom, men han skulle jo alle hatt være brøren så i noen lykker. Ja, men hvem var han hatt av flæk? Jo, han var nemlig ikke en sånn som kom bare her og kommer, nå skal jeg komme her og fortelle deg hvordan det henger sammen. Nei, han kommer her, og han ser til seg selv, han lagt, han kommer etter så mange kårene som hit, inn i hans mann og alt henne. Og det stender her, at fyrt at, og enda måtte være, han skulle være en høvesprest. Så det er sånn her, at han kunne leie åkken, alltid til god feir. Jeg vet ikke om du har hørt Søvn Arslanda sen Lindene Jan, han er en fantastisk søv. Jeg har nevnt han nesten at det var en han kom til å trakka ui, en av meg i ting. Uff, og meg i den der får bare alle stedet, ja. Og det var ikke fint han leka som helst av oss nere. Det er sånn foten som kom ned i heisen at han BOOM. Ja, men altså hvordan kan hesen mauren som trakka i meg i ting han lukka som gira sig til eit viser her. Jo, det var vi sjolvra blivet meira. Så sier du mitt navn? Så lærsen her forholdet. Aspektet er det her. Hæsen god som kommer nir. Og han ser det så sjolvra lagt. Og, ja men, altså, kan han skilja mig? Hva skal du bruka det til at Jesus kan skilja det? Jo, til mitt anna, då du strugist vi tøyne Herodes, eller du strugist vi tøyne overt, jo ting, eller hva det så er. Så kan du færa til hans her. Vi ödlan tog och han skilet dem. Amen. Halleluja. Och förresten hade bara galdan till en manfolk. Då Jesus var en manfolk. Ha? Ja, alltså män är från Varnamars. Kvinnor från Venus. Och så har ett landat på ett. Men jag har till sikt också till det. Vi är för en tydning. Ska det ge dig några omtrande ting att säga att Jesus skiler ödl kvinneting. Du fortæller dig en kvøy. Hvis du fortæller at læse i bøblene, så ser man et princip, at det ber vel til i lenden færgjørsvunds at gjøre et ting. Levi gav tutsjent i lenden Abrahams. Og jeg var, nå, at det kom, undrist, du undrer på sjæma. Og det her, at ja, han er akkurat som pappesøyd. Eller han er akkurat som appesøyd. Det var, alltså, känner vi det här utrycket, ja? Alltså, rent genetiskt, som ska inte bli för tekniska här, rent genetiskt så fyllt jag ting att, som Gianne, att, efter, att. Rent genetiskt.
Og hadde vi haft en bevissthet om det, og det kan man sikkert, det blir sikkert tid. Gud synes jeg Jesus. Tøy, at det en mening, og jeg tar til å fære å lese Atartalet til Jesus. Matteus 8, her begynner jeg Atartalet. Og i Lukas 3 forresten, her eisen jeg Atartalet, men det ikke akkurat lykke. Her av en sting kom og sammen, så får det ut at det kjenner seg Atar trøyen, ja. Hva er Atartalet? Jo, Jesus han færreist helt fra begynnelsen i av, og kjøkkenen at leser aftene. Og da stender begynnelsen hver Jota i armen, kom og frestet kvinnerne, og domeren, det gjør en som bare slange ting til bøttene, og han tenker for hjemme å lese på selv, men det bare iverskriftene de får bøttene, så leser jeg det ikke kun selv for hjemme å lese på. Her sier Gud vi kvinnerne. Ja? Hva sier han? Han sier at så kvinnerne skal såre høtte og ørne. Så kvinnerne skal det sitt vil lese her, King James. Det er godt. Avkom kvinnerne alltid det sentra førskom, men det sitt. Og at det konseptet her, når hendte det er jo, det var jo Jesus. Det var et Jesus profeti som ble talet ut her. Hver får det, og langt her, jeg tykker det, langt her ble hette så i planta og kvinnerne. Og det er lukket som færest og kjøpne mannen at henne, alle mine kjøpne. Jeg hadde det at, omkring ganske heldig at nå interpolerer jeg for nek, nå er jo fortalt jeg for nek, men jeg sykker det minst. Og så sykker vi det, og kjøpne noen alle disse mannen at henne, og så er det interessant at jeg stekker av, og i Atartalet, leser Atartalet, hadde Atartalet som du vant, hvis bare ble jeg for å bo i det, for lengt. Ja, det var åndsant. Men ganske som hentlig folk, Nehemias, at det stedet, jeg sier, lengk og Atartalet, hva skulle du bruke det til? Det er alt i betydning, alt i denne mening. Atartalet som du leser, bare i tja Matteus og tja Lukas, her kommer sånne snedigheter inn. Hvis du kjenner jødiska søv og så verst det til, at man kører ikke kvinner og et Atartal. Det er sånne han og sånne han og sånne han, eller papen der, papen. Det er alltid, man sier, menn av linja. Men, nei, ikke tja, Matteus, eller tja Lukas. Her kommer kvinner inn. Ja, men altså, Rahab, hva gjør en... Pjøs, jeg sier meg. Frem, altså, utlendinger, de må kjenne jødiska søv, det er jo hedninger han snakker om. Naomi, hedningar og kvinner, du har svårt her, han veler at vi er i kjøkkenen andre veien. Og opplever, nå undrer meg alt, opplever disse tingene her. Så det er sånn at han av allan hatt kan være en som skiler oss, mennesker. Ja, jeg skulle vel undre satt nå, Fela? Nå undres litt. Fantastisk. Så det er sånn at han kan ta i to fært til han, så kan man si, men her har han opplevet at han treet, han troblaget som jeg har, ja, og han kjiler, og han kan fære, som hesen advokateren han framfor feiren, og presentere det her, og komme av i løsene, og få løs av dem. Bare vi tog med fære til han, bare vi tog med at omtrykke, og at han føreførlig. Det krever trygg. Det krever hessa trunna að færa til. Og ég veit að þetta er snedigt snakk fyrir en vanlig naturalistiskan hæm menneska som bara hugsar, ja men altså, det er hans mæri bara det som suttir og hér. Det það ditt. Eisen í hessi jól. Halleluja. Hvis vi skulle forresten færa Jesu fyrir den, så haldi vi til en 30 måneder for sæn. Men til... Guds sér svo æsum. Lugga mig, akka teg lugga mig, við það á allt að færa því hessi, man sé hessa orsastói og öllu áhugaverðun hættina grúndum, men bústis hér frá því. Við kundum gott lugga sem kæra allt að það skramblu vekk og færa til tjarnina, færa til Jesus, inkarnasjónina. Ta Jesus reis upp, så sé man að það var eit underversk. Ta Jesus blei föddur, það var minst lugga stort underversk. Så vi undrakten, men jeg fanns rett. Halleluja, et fantastisk underverk. Og, ja.
Kan vi prøve å lese over Jesajas, Jan? Jeg skal gjøre oss nå. Jesajas 9, og i ørde 6. Hette kjenner jeg så veldig vel. For unto us a child is born. Kjenner det hentes Messias forresten? Jeg er ikke så lurt på det hentes Messias av jorden. Det er rett og slett med jorden. Tradisjonen. Her kommer det her. Jesajas 9, og i ørde 6. Tøy baden født okken. Soner given okken. Og øksel hans herre skal herre veldig kvile. Han eiter underfull. Här nu kommer allt. Rådje var väldigt god. Är vi färger. Så Björs jag säger mig. Att det här är uttryck för god färgen. Kom då. Vi håll dig. Vi kött. Friar högt inte. Störst vill du herra döme. Ända läs och friar den. I vill ha sig det Davids. Och i vill rydja hans. Det ska vara stig och helt uppe vid rattig och rattvis. Från nu till äviga tyr. Olvara. The seal of the Lord. Olvar harras, Guds herrskan. Skal gjerne etter. Badne ble født. Nåke deg, ja. Badne ble født. Det er fantastisk. Det er et underversk. Men sonen ble giv. Badne født og ånd, da mennesker skal så ja. Men god, da sier jeg, salen og anden ble født. Men ellers, like mye salen ble født. Men hans nye soneren, han kommer fra fjæren. Uttrykt, de fjæren kjolver som kommer i form av skapen, en skapning. Helt fantastisk. Vi kan undre om en av fjæren om han her. Halleluja, takk og lov. Takk Jesus. Han hadde akkurat alle her. Prøv å lese søvene i kjøkkenen. Du kan begynne ved å lese akkurat alle. Og så får jeg prøve å lese atter i tøyene. Ja, men hva er det vi er ombåi her som personer som du leser i attertall? Bæra fantastisk, bæra flott, bæra så har troer jeg ikke, ja, nekrar troer jeg ikke, det er sånn der i Hebreerbrevet 11, ja. Men så er det ære, så er det helt snedt i ting. Juda, altså han er snedt i sni. Ja? Altså, øvort. Jesus kommer inn og det er øvort. Det som er på tvers, det som ikke. Det som ikke er rett. Når de hattner kvinner, omkring hver. Og det er akkurat. Takk, Jesus. Men hva gjør han her? Jo, du har vel hava et personligt samfunn. Da du leser Jesus søvn her, så kan det skapes og trunna i det. Det er alle i det. Hesa omdrannene inn i det. Og omdrannene skapar lovsangen. Og i kjøkken alt det, så blir dette født inn i det. Da blir det en parster av det. Det här livet som allt det här ombår. Och det blir personligt. Ja, det blir en vardag i nu. Känner du det? Ja, det råter sig nu. Han råder sig att det här är i färg jag missar alla dörrar. Är i färg jag missar mina tronor. Han säger att det här fighter oss en tronor och i min himmel. Ja, här ska ungen komma in i mitt kongarutsch. Men vad ska frälsan er att jotta Jesus som herra. Och det betyder jotta han som kong. Kom till och bära. Vi ödlån tusen då ombar, kom till och bära in och ivetäka sig hjärtans tron och mina. Hjärta som lyckas som liv i allt. Polterar utifrån, kom till och bära och bli nummer ett. Tack Jesus. Ja men alltså, hur ska det begynna? Börja vi att säga det. Börja vi att jotta den. Vi jotta Jesus som herre. Och blir det vi tog så händer det. Det blir utförst. Och jag kan ha liv. Och i trygg. Vi gör vårt kött i ämnen här. Det är vi. Jag ska inte göra det fri. Jolla fri. Tack och lov. Är det gott? Amen. Tack och lov. Ska vi bara prysa här. Låt mig resa mig upp. Och tack herran. Halleluja. Herre, vi tackar dig för att Jola boskapet til okken, Herre Jesus, at det her at du blev inkarnerad av Herre Jesus, at du komst mittlen okker av Herre Jesus, på okker av treter av sin Herre Jesus, ikke bare som det er utenfor kommande, men du komst inn, Herre Jesus, så det er som vil komme inn i lov okker av Herre, inn og i fjås i Herre Jesus, som det så lukter Herre og er overtet Herre, så er vi så leis, Herre, vi gjøtta det fyrt, Herre, vi er ikke verdt, Herre. Alltså hyran är Herre Jesus, så är vi inte värd och Herre Jesus. Men vill jag bara bortsöka ner, Herre, bortsöka för dig här, Herre Jesus. Vi är till kongor
Og jeg har lov i Jesu dyre bare navn. Halleluja, Jesus. Og kom han til bie. Og kom han til bie. Og kom han til bie. Herren Krist, du eina, du erst verdur, du eina, du erst verdur, du eina, du erst verdur. Du fasto come a lui si uscire mi sa mai do yasha til me. Vi bara inskjøtt ikon ætlun en god og gledelig jól og fyllt vi Jesus. Amen. Og lad okkur vi halde þér bleita hjarta. Lad okkur vi halde þér undranna yfir allt som han har gjort. Og jeg gleder meg så ikke at ikon atter næsta sundag til nødjørs aftan. Tar atter møte her klokkan 1. Og jeg har finnst en tal som sin spennende halde jeg sjolv. Og det handlar om det her vi at vi kvart at dømme er at Jesus kommer som en bad og han kommer, han er sånne gods og han er menneske sånne at han er begge tvei og hvordan det kan være en stor kraft i tog at som om føren er svære på ting begge tvei. Så til deg hjertelig velkommen klokken 1:31 så fører jeg inn den 20 år sammen annars vil jeg eisen takke deg til som om fyr. Dejligt år. Og ikke at jeg kan høre en sikning her om jålene og en kommende år.